Yo, Phil Frosk her. Nå skal det lages ny Olsenbanden-film. Rett og slett en reboot. Eller remake. Egon skal spilles av Anders Båsmo. Kjell skal spilles av Elias Holmen Sørensen. Og Benny skal spilles av... Jon Carew. Ok, så Anders Båsmo som Egon. Sjefen alltid med en plan. Det kan gå. Jeg synes Anders Båsmo best i humorroller. Litt useriøse roller om du vil. Så jeg kan se for meg at han kan gjøre det greit som Egon. Elias Holmen Sørensen som Kjell, den redde og bekymret, har jeg i grunn trua på. Jeg husker stort sett bare han fra Askeladden, og der gjorde han det vel ok. For han kan jo det her være hans big break. Så han muligens ute etter å bevise noe. Kanskje det kan være en fordel. Men så kommer vi til det som jeg mest skeptisk til. Jon Carew som Benny. Kjekkassen liksom. Vel, ikke at han, Jon Carew ikke kjekk altså, men Benny var den typen liksom. Jon Carew jo ikke skuespiller. Men han pleide å være en spiller da. Fotballspiller. Jon Carew spiller jo i heimebane og gjør det ikke elendig på noen måte. Han grei nok, men han sliter kanskje litt med å slippe seg 100% løs. Har jeg en litt sånn følelsen av, hvis du skjønner hva jeg mener. Han liksom litt stiv, bare sånn, bare litt, men nok til at du sånn, ok, det her jeg kjøper det kanskje ikke helt da. Men ok, la oss håpe at han har tatt noen kurs eller noe. Men jeg må si at det en liten stemme inni meg som sier sånn, kunne de ikke bare hyre skuespillere liksom, til å remake, reboote en av Norges mest kjente og kjære filmserier? Og det må jo være den filmserien med flest filmer. Det jo en hel drøss med Olsenbanden-filmer. Bare for at det skal være sagt, jeg vet at Olsenbanden opprinnelig dansk, og det finnes også en svensk versjon, Jansson-ligan eller sånn. Men det jeg kanskje mest spent på her, det hvordan skal Olsenbanden plasseres i 2021? De jo et produkt av sin tid, som da sent 60-tallet og 70-tallet og litt 80-tallet. Men de årene flyter på en måte litt mer sammen. Det var nok lettere å kjøpe at de har en litt sånn gammeldags stil da. Nå har det gått et stort jump i tid, og det blir veldig sånn, hvorfor har dere sånne klær, og hvordan skal de se ut som, snakke som og oppføre seg som Olsenbanden, uten at det ser ut som de har reist i tid? Skal de reise i tid? Det sci-fi reboot? Det sci-fi Olsenbanden du får? Skal de oppdatere frasene? Helmaks? Amatører? Kjøttur? Hengerumper og pappskaller? Det har i hvert fall litt en jobb foran seg for å få det her til å funke. Alle kommer ikke til å bli fornøyd. Jeg kan nesten nå si at det kommer til å bli en del dårlig kritikk. Og regissøren da, det jo regissøren av Burning-filma, Brein. Jeg liker Burning-filma, i hvert fall de to første. Det en ny franchise. De filma prøver ikke å være noe annet enn det de som er mildt fjasete norske bilfilmer. Olsenbanden derimot har en god del mer bagasje, kan du si. En del av befolkningen har forventninger og minner, men så har vi jo den nye generasjonen som kanskje aldri har hørt om Olsenbanden engang. Og de bryr seg kanskje ikke om det ligner på det gamle, men de virkelig interessert i Olsenbanden? Olsenbanden hippt for liksom kidsa? Eller lages den filmen her? Ja, hvem lages egentlig filmen for? Det jo et spørsmål. Og hva med kuppet? Skal det være en Franz Jäger fra Berlin? Nå liksom, hvor mye brukt det? Det skal visst nok være noe med Munch-museet og Skrik. Egon en hacker? Eller skal de bruke en tegnstift til å slå ut hele det elektroniske systemet? Hvordan skal de liksom takle teknologien? Har Olsenbanden nå smarttelefoner? Jeg lurer på om Kjell kanskje har en iPhone. Benny derimot? Tipper han har Android. Hvis ikke Benny sånn her, de overvåker oss, og vil ikke ha smarttelefon og sånt. Ja, vanskelig å si. Til slutt, vi vet jo en del av skuespillere, eller de tre hovedrollene, men hvem skal spille Valborg? Basse? Hermansen? Kommer Dynamitt Harry? Hermansen, altså han politifyren, han sjefsinspektør, eller hva han heter, han jeg litt kriminalinspektør. Han jeg litt spent på. Men ja, jeg synes vi skal være positive til filmen, det har jeg alltid sagt, og jeg har alltid holdt ved, men jeg må si at her har de en jobb, og det her et minefelt. Altså, den filmen, ja, den veldig kjent og kjær, som sagt. Uansett blir det interessant, så lykke til fra Filmfrosk. Hvis dere trenger noe rådgivning, så jeg sikkert ikke rette person til det. Jeg håper de hyrer flinke folk i hvert fall, og ikke bruker en gjeng med amatører og hengerumper. Takk for at du så på. Jeg slenger opp mine patrons. Der mine patrons. Hvert bilde en patron. Og de jo rett og slett bare helmaks!